To av Norges mest anerkjente kunstnere, Bjarne Melgaard og Sverre Bjertnæs, har flyttet tilbake til Oslo fra New York. Nå er de klar med 2 nye utstillinger, den ene hos Galleri Brandstrup og den andre på Rod Bianco. Jeg skal intervjue dem, men jeg tenkte også det kunne vært gøy å stille de 2 spørsmål fra dere, seerne. Hei, hva er kunst for de? Siden det er fredag jeg gjør dette opptaket, hva de har på fredagstacoen. Men det er jo ikke sikkert de spiser fredagstaco, så jeg har vridd litt på det. Stiller de heller spørsmålet, spiser de fredagstaco? Møt Sverre Bjertnæs. Bjarne Melgaard. Vi har jo flyttet hjem til Oslo begge to, og type nytt prosjekt og slags felles utgangspunkt i Stig Sæterbakken og forfatterskapet hans. Vi begynte med et grafikkprosjekt som vi gjorde sammen, som vi premierte i sommer. Og så ble det en organisk prosess hvor vi begynte å tenke på om vi kunne utvide hele repertoaret, også inkludere maleri og gjøre noe større ut av det. Ja, og sånn har det vært de andre ganger vi har samarbeidet, at man tar et utgangspunkt, og så utvikler det seg mer organisk til noe større. Det er jo litt som 2 utstillinger på steroider. Det er vel kanskje noe av den der veldig sånn nøkternheten man finner mye i kunstverden, som vi liker å bryte litt med også. Ja. Man først har en utstilling, at man på en måte gjør en stor iscenesettelse, og at det å komme inn i en utstilling er en opplevelse på en måte. Når man har utstillingslokaler og stiller ut i offentlig rom, at man også gir noe og har lyst til å kommunisere noe, i stedet for at det liksom på en måte er nesten helt sånn halvtomme lokaler, som er veldig ofte tilfellet. Det mest utfordrende er kanskje alt med produksjoner rundt, for det å jobbe sammen er jo alltid en veldig sånn... Det går jo ganske enkelt. Det går veldig enkelt, for vi er jo samkjørte på et vis. For her er det jo mye tekniske løsninger sånn, som vi ikke har gjort før. Ganske stor produksjonsdel av. Det som har vært viktig for oss er kanskje at det blir et type en reell dialog i bildene, at man ikke står liksom med alle ved siden av hverandre, eller det er noe veldig kompromissløst ved det. Her har det blitt malt over og oppå og under, altså det er alle mulige måter å lage et maleri sammen på. Da. Ja. De fleste av seerne mine er nå 25-34 år. Hvilket råd dere kan gi til dere selv i en 20+ alder? Om å bli kunstner, tenker du på det? Finn noe annet å gjøre. Det er mitt råd. Nei, jeg føler at jeg egentlig har det såpass bra nå, at jeg ville bare tenkt at bare fortsette med det man har gjort. Nei, jeg skjønner hva han mener. Det er jo ikke det letteste man kan drive med. Nei. Men det er ikke det vanskeligste heller, kanskje. Nei, det er mange yrker som er mindre morsomme, da. Ja. Jeg definerer kunst som noe som skapes i forholdet mellom tilskueren og kunstneren, og at det oppstår et rom der som har en form for mening, som oppstår litt utenfor seg selv. Det er hvordan jeg definerer kunst. Det som er kunst for meg er vel kanskje sånn at man har et rom hvor man får opptre annerledes og komme inn med andre type forventninger. At man har et samfunnsrom som ikke nødvendigvis skal ha en så veldig klar funksjon. Det er et rom hvor du kan gå inn og føle og tenke og være fristilt på et vis. Folk begynner å bli veldig vant til også at alt mulig kan være kunst, at alt som gir et eller annet, liksom. Altså sånn som tegning og maleri og sånne ting, hele den klassiske tradisjonen som ligger i det, det synes jeg har en stor kunstnerisk verdi. Spesielt i disse tider hvor det digitale og sosiale medier og alt mulig tar helt overhånd, så tror jeg det er en veldig verdi i akkurat det med signaturen, det at det kommer fra en hånd. Så det siste spørsmålet, det er fredag i dag. Mange nordmenn spiser taco. Spiser dere fredagstaco? Nei. Vi har ikke noe... Jeg har gjort det en gang siden jeg flyttet til Norge. Ja, du har gjort det en gang? Ja, en gang. Fredagstaco en gang. Det synes jeg er godt. Ja, taco er godt det.